I dag skal jeg vise dere hvordan dere binder en flue som kalles fantasiflua. Den ligner jo egentlig ikke på noen ting. Det er egentlig bare en sånn overdressa flue med mye hår som egentlig skal gå stripe i overflata. Og denne skal visstnok tirre retten og få fange stor fisk. Så tenkte jeg skulle vise dere hvordan dere binder den. Halen består av en liten bunt med hjortehår. Og så fester jeg et brunt hekkel bakerst. Så der dømmer jeg fremover med en brun dubbing. Lage en tjukk og fyldig kropp. For det er en flue som skal flyte godt og gjøre litt ut av seg. Sånn, så snurrer jeg hacklet etter. Sånn. Og så skal det være en ny bunt med hjortehår. Og nå kan det godt være litt flere. Så må jeg klippe bort de greiene rundt det som stikker ut. Så binder jeg inn en ny type hakkel, denne gangen er det et grizzly hakkel. Så skal jeg inn foran. Så blir det mer brun dubbing.
snurrer jeg meg etter med det fronttaklet. Sånn, og så bretter jeg alt som peker fremover, og så binder jeg meg litt bakover. Klipper bort de små hårene som stikker frem. Sånn. Så avslutter jeg med kulepennknuta. Dette er en morsom flue, og den flyter veldig godt. Og den er enkel å binde. Og den striper jo, og den vil garantert fange fisk.